I denne videoen vil vi demonstrere hvordan du kan tilpasse dine handleinnstillinger på parts.cat.com. Du kan når som helst gjøre innstillinger for å best mulig tilpasse din parts.cat.com-bruker for å spare tid ved fremtidige ordre. For å skreddersy preferansene på kontoen din så logger du inn på parts.cat.com. Hold musepekeren over brukeren din. Velg «Mitt kontosammendrag» øverst i nedtrekksmenyen, og klikk på «Handleinnstillinger» i menyen til venstre. Her vil du da finne alle innstillingene du kan endre for å skreddersy din parts.cat.com-bruker etter dine preferanser. Aller først, pass på at du har valgt det riktige kundenummeret du vil gjøre innstillingene for. Velg så butikken du vil handle fra. Dersom du handler fra flere av våre delbutikker, så kan du enkelt endre dette ved en senere anledning. Når du scroller ned på siden, vil du kunne se en oversikt over innstillingene gruppert i kategorier. Du kan enten scrolle nedover eller klikke her for å komme direkte til den kategorien du ønsker å foreta en endring på. Under pålogging så kan du gjøre innstillinger for å spare tid ved innlogging. Dersom du kun handler fra ett kundenummer og ofte fra samme butikk, så vil du da kunne komme direkte inn på brukeren din etter innlogging uten å fylle ut noe mer informasjon. Dersom du ofte justerer innstillingene dine og handler fra flere kundenumre og butikker, så vil du kunne få opp et pop-up-vindu etter pålogging, og her kan du da justere preferansene dine hver gang du logger på. Under innstillinger for startside så kan du velge den siden du ønsker å komme inn på etter at du har logget inn. Startsiden kan endres til blant annet SIS, som er Cat sin delehåndbok på nett, delehåndbøker eller handlekurv hvor du har direkte tilgang til hurtigordre for å legge inn eller laste opp delelister. Dersom du ofte bruker en av disse funksjonene, så kan du spare tid ved å velge en av disse som startside. Under bestillingsdetaljer så kan du velge å skru av eller på denne funksjonen. Når denne funksjonen er aktiv, må den som gjennomfører bestillingen fylle ut informasjon under utsjekking. Navn, e-post og nummer til den som bestiller må da fylles ut. Dersom du er eneste i ditt firma som bestiller deler, så kan du velge å skru av denne funksjonen. Under kategorien handlekurv så finner du flere funksjoner for hvor mye som skal vises under utsjekking. Du kan velge å skru av eller på disse. Legg til merknader i handlekurv viser ekstra felter med informasjon som kan fylles ut ved utsjekking. Vis bestillingsinformasjon i handlekurven vil vise informasjon som kundenummer, forhandler og serienummer i handlekurven. Funksjonen «Vis hurtigbestilling i handlekurven» lar deg legge til hurtigordre i handlekurven. Dersom det er noen av disse funksjonene du ikke bruker, så kan du skru av disse innstillingene. På den måten vil du få en ryddigere handlekurv. Under «Henting og levering» kan du velge den leveringsmetoden du benytter mest, i tillegg til instruksjoner for henting. Dersom du har en standard spesialinstruksjon for henting, så kan du skrive den inn her, og den vil da komme med på alle ordre. Dersom du alltid benytter samme metode for henting og levering, så kan du klikke her. På denne måten så hopper du da over et steg ved å gå direkte fra handlekurv til betaling. Under betalingsinformasjon kan du velge betalingsmetode i tillegg til å aktivere et felt for å skrive inn kjøpsordrenummer på bestillingen. Dersom kjøpsordrenummeret har et prefiks, så kan man skrive det inn her, og det vil da komme opp automatisk når man sjekker ut. Klikk her dersom utfylling av kjøpsordrenummer skal være obligatorisk. Til slutt, under kategorien «Vis» kan du velge om du vil se bilder eller ikke mens du sjekker ut. Du kan fjerne avkryssning for «Vis på skjerm» dersom du ikke vil se bilder mens du sjekker ut. Dette vil igjen gjøre at siden lastes inn raskere. Dersom du printer ut ordre, så kan du velge å printe ut disse uten bilde ved å trykke her, og på samme tid så vil du også kunne spare blekk. Husk alltid å lagre innstillingene dine hver gang du gjør en endring. Ikke glem å sjekke ut våre andre instruksjonsvideoer for parts.cat.com.
Husk at du alltid kan bestille din originale catdeler på parts.cat.com når det måtte passe deg.